Hei og velkommen til Elvebakken videregående skole. Her det jævlig god stemning, og du kan til og med få pølse og potetmos i kantina. Kjør intensiv da. Heia bakka! Hvis du vil være med i nikken, spytt ut flammer i mikken. Shout out Nick Star! Sofettkjøpen da! Kjør! Syre! Kom og se Elvebakkenrevyen fra 26. februar til 18. mars.